Velkommen til modul 6 i dette kurset. Så langt har vi jobbet med å bygge innhold i kurset. Nå har vi kommet til den delen der studentene flytter inn. Nå skal vi se på hva som skjer når du får studenter inn i nettkurset ditt. Vi har valgt å kalle modulen Drift, veiledning, support, revidering i nettbasert undervisning. Og i denne delen så skal vi prøve å hjelpe deg med å forklare deg hvordan du fasiliterer et nettkurs på en god måte. MOOC på verdensbasis har et veldig stort frafallsnivå. Og mye av grunnen til det skyldes at studentene i stor grad blir sittende alene og lære. I en vanlig klasseromsundervisning så ville vi hjulpet elever og studenter masse. Men av en eller annen merkelig grunn, når vi kommer til nettbasert undervisning, så tror man på en måte at studentene skal kunne lære på en egen hånd. I denne modulen så skal vi gi deg mange tips til hvordan du kan fasilitere og legge til rette for dine kursdeltagers læring. Vi har valgt å dele modulen inn i 5 deler. I den første delen gjennomgår vi gode praksiser for nettbasert undervisning, og vi foreslår hvordan du skal bygge opp en digital tilstedeværelse i dine nettkurs. Men hva er nå digital tilstedeværelse? Min gode venn Arne Krokan, som lagde de første MOOC-ene i Norge, han prøvde seg en gang på å kjøre smart læring uten at han var fysisk til stede i kurset selv. Og det førte til en veldig mye dårligere rekruttering og en dårligere gjennomføringsgrad. Så hva legger vi i digital tilstedeværelse, dere? Jo, det kan være for eksempel som å velge ut kommunikasjonskanaler. Hvilke kanaler skal du kommunisere med studentene dine? Og det er også viktig å ikke dobbeltkommunisere og kommunisere i flere kanaler samtidig. Så har du diskusjonsforum. Hvordan skal du moderere disse diskusjonsforumene på en god måte? Så må du også sette opp en undervisning, fremføringsplan, som studentene kan bruke for å bygge opp strukturen i sin egen undervisning. Så er det viktig å bygge opp støttestrukturer. Altså, hvor skal studenten stille spørsmål? Hvem skal hjelpe studenten når den setter seg fast? Vi velger å dele inn dette her i 4 faser i forbindelse med hvordan du skal bygge opp din digitale tilstedeværelse og hvordan du skal drifte dine nettkurs. I del 2 så skal vi dele våre erfaringer i forhold til å drifte nettkurs. Vi startet opp med vår første MOOC i 2014, og siden den gang har vi gjort mye feil og mye riktig. I denne delen så deler vi våre suksesskriterier. Og handler det om det å rekruttere faglærere og studentassistenter på et tidlig tidspunkt. Vi er glad i at en som underviser en modul, ofte er den også som skal veilede modulen i etterkant. Det er viktig å ha en stor digital tilstedeværelse, det mener vi. Det vil si at faglærer er til stede flere ganger om dagen i et nettkurs. Vi synes det er også viktig å strukturere fremdriften for elevene og studentene. Vi mener at dette med et jevnt læringstrykk er viktig. Og vi bruker en del virkemidler som ukentlige innleveringer og tilbakemeldinger. Vi har retteamnestier som på en måte holder studenten på læringsstien sin bortover mens den jobber. Vi vil også gi dem både teknisk og pedagogisk veiledning når de trenger det, og slik at det ikke oppstår stor frustrasjon med at studentene må vente lenge på å få det svar på det spørsmålet man lurte på. Vi går også gjennom hvordan man bruker diskusjonsforum til å ikke la alle stille spørsmål hele tiden, men å lære dem til å lese gjennom diskusjonsforumet før de stiller spørsmål. Vi snakker om hvilke kanaler vi kommuniserer i, som for eksempel Facebook, diskusjonsforum, hva gjør vi på Facebook, hva gjør vi i diskusjonsforum, og så videre. Og så er det veldig viktig at når man er på slutten av et kurs, at man faktisk evaluerer det. Og det at man faktisk tar virkelig hensyn til denne evalueringen, og tar det som verktøy
verktøy in I revideringen av nettkurset. Og vi bruker mye energi på å ta positive og negative tilbakemeldinger fra studentene in I revideringsprosessen, som en måte en prosess som vi går gjennom både I forhold til tilbakemeldingene, men også hva sensorene sier I forhold til hvordan de har opplevd tilbakemeldingene. Vi synes det viktig at en person som har lagd en oppgave, den bør også rette den oppgaven første gangen for å føle på om den traff I forhold til målet med å gi den oppgaven I forhold til å styrke studentens læring. På universiteter og høyskoler så har man et visst antal timer for å drifte en MOOC. I privat næringsliv så det ikke nødvendigvis sånn. Men når vi skal disponere de timene vi har tilgjengelig, så har vi valgt å dele det inn I tre deler. Den første delen, det revidering. Og det vil si altså fra gang nummer to at du reviderer det faglige innholdet. I den midterste delen så har vi veiledning. Det å hjelpe studentene å fasilitere læringsprosessen. Og I den tredje delen, det vurdering. Å gi tilbakemeldinger for vurdering for læring I forhold til studentene, og sjekke av at de faktisk har lært det de skal lære. Vi bruker en likt antall tid I forhold til dette med å revidere, veilede og vurdere. Så langt har dette kurset først og fremst vært asynkron, nettbasert undervisning. Men det finnes også andre læringsdesign. Sånn som face-to-face, det vi typ gjør I klasserommet eller I nettmøter I Zoom og Teams. Såkalt blended learning, det vil si at du bruker noen aspekter, sånn som I dette kurset, som skjer bare på nett. Og så har du noen synkrone aktiviteter som skjer enten online med klassen I fellesskap, eller fysisk I klasserommet. Så har du hybridundervisning. Det vil si at du både underviser studenter som befinner seg I klasserommet, og via et videomøteverktøy til nett samtidig. Og så har du dette kurset her som da 100% online og asynkront. I tillegg til denne modellen så vil vi også fremheve at det finnes undervisningsmetoden Flip Classroom, som minner egentlig veldig mye om blended learning. I del 3 så skal vi snakke om den synkrone nettøkta. Og vi skal prøve å gi deg noen suksesskriterier for hvordan å få den til å fungere. Fordi at det ikke alle undervisningssituasjoner fra det tradisjonelle klasserommet som du bare kan flytte over I online. Det finnes læringsaktiviteter som fungerer bedre og læringsaktiviteter som fungerer dårligere når vi går over til dette læringsdesignet. Vi skal snakke om hvordan type grupper du skal ha. Skal du ha faste eller skal du ha ad hoc midlertidige grupper? Hvordan skal du bruke breakout rooms? Og hvilke verktøykasser har du tilgjengelig I forhold til å gi oppgaver og aktiviteter I synkron nettbasert undervisning I grupper? Når du skal undervise på nett så det viktig at du har teknisk kompetanse til å undervise det verktøyet du bruker til å undervise. I dag bruker veldig mange Teams eller Zoom. Du kan lett bli stresset og miste kommunikasjonsemnen din hvis du konsentrerer deg for mye eller for mye fiksert på det tekniske. En løsning det jo å ha en moderator som enten tar seg av diskusjonen med nettstudenten eller kanskje ha en person som hjelper deg med det tekniske, I hvert fall I begynnelsen. I den fjerde delen skal vi gå igjennom pedagogiske strategier for å bygge opp læringsfellesskap I nettbasert undervisning. Når man på nett så blir det ofte et problem at man kan sitte alene med sin egen læring, og da det veldig lett å få til frafall. I sosial læring så bygger man på en tankegods som går på at man lærer bedre sammen med andre enn man lærer alene. Og når man på nett, og det å forplikte seg overfor andre og ha andre å kunne diskutere sammen med, det viktig for at man skal fullføre studiene. Vi skal se på hvordan du som lærer kan tilrettelegge for å bygge læringsfellesskap I nettkursene. Og det handler om at du digitalt til stede og modererer og bidrar.
Og vi skal spesielt titte inn på hvordan du kan bruke diskusjonsforum. Der bør du være med og støtte diskusjonene, men også legge til rette for å lage på en måte spørsmål slik at studentene kan diskutere og kommentere hverandre sine innlegg. Utfordringen jo i forhold til at det individet som bestemmer i hvilken stor grad den skal involvere seg i forhold til fellesskapet. Den må føle at den har noe igjen for å investere den tiden i forhold til gruppedynamikken. Her det jo sånn at det blir mye mindre fleksibelt når man skal forholde seg til andre mennesker. Så i denne delen skal vi prøve å vise hva du kan vinne med å studere sammen med andre. Og i den femte og siste delen skal vi gå igjennom læringsanalyse og strategier for å revidere nettkurs. Når nettkurset ditt ferdig, hvordan kan du vite om studenten har hatt et godt læringsutbytte av det kurset man har deltatt i? Og hvordan skal du da vite hva som var bra, hva som var dårlig, hva du bør gjøre på annen måte i forhold til neste gjennomføring? Og det kaller vi for læringsanalyse. I mange år har man brukt studentevalueringer som liksom kjernen i studentevalueringen. Og det går på at man deler ut et spørreskjema på slutten av et kurs, og så spør man om hvordan har opplevelsen din vært i forhold til forskjellige elementer i dette kurset. Det kan være sånne ting som hvor lang tid har du brukt per uke, hvilke moduler har du lært mye i, hvilke moduler lærte du ikke så mye i. Det kan gå på, klarte du å studere dette kurset på egen hånd, eller trengte du mye hjelp, hvor mye tid har du brukt per uke, og så videre. Så dette et viktig verktøy i læringsanalysen i forhold til å stille spørsmål til kursdeltakeren om opplevelse av innhold i kurset. Så har du også en del andre data du kan bruke som grunnlag for revideringen av kurset. Og det sånn som ting som karakterer, gjennomføringsgrad, altså i hvilken grad har studentene klart å gjennomføre oppgaven i tide, hvor mange forsøk har de for eksempel brukt på å gjennomføre en flervalgsoppgave i dette kurset. Og med nye, moderne verktøy i disse plattformene vi velger å presentere innholdet til studenten med, så har vi mye spennende data vi kan hente ut. Det sånn som for eksempel hvor mye tid har de brukt på forskjellige sider. Vi går ofte gjennom sånn at vi ser på hvilke sider har studentene brukt mye tid på, og så ser vi hvilke sider har studentene brukt lite tid på. Og vi må stille oss spørsmålet, hvorfor har de brukt lite tid? Det fordi at det dårlig innhold, eller var det for enkelt i forhold til dette her? Og vi vurderer veldig ofte å revidere eller slette sider som studentene bruker lite tid på. Og dette data vi får tilbake fra plattformen vi har brukt i studiet. Og hele målet med denne analysen, det jo å lage et bedre kurs, høyere kvalitet ved neste gjennomføring. Da håper vi du klar for å starte på modul 6. Og vi håper at du tilegner deg gode kunnskaper i forhold til å drifte, veilede, supportere og revidere nettbaserte kurser.